Så interessen din for tegneserien må jo starte på et tidspunkt. Vet du, husker du det liksom, når du ble interessert i det? 1965. Ja, all right. Spesifikt, det er bra, det er flott. Jeg fikk et abonnement på Donald før jeg hadde lært å lese. Ja, nettopp. Av min mormor, som var bibliotekar, og burde vite hva hun gjorde. Ja. Så jeg har lært å lese. Ja, av Donald, som den gangen bare hadde store bokstaver. Ja, vet du hva, jeg lurer på om det ringer en bjelle for meg også, for jeg har jo lest noen eldre numre av Donald, så... Ja, når du sier det, så husker jeg faktisk det. Nei, det var jo et sjokk for meg noen år senere oppdaget at bokstaver kom i to utgaver. Ja, stemmer det. Det er ikke verst. Og så senere så husker jeg at jeg leste noen nummer av Norsk Mad som du bidro til. Hvordan landet du den giggen, for å si det sånn? Hvordan ble du involvert med det? Ja, hva skjedde der egentlig? Jeg tror vel det var sånn i forlengelsen at jeg hadde laget undergrunnsserier for anarkistene i Gataavisa sitt tegneserieblad. Ja, stemmer. Vel bare het tegneseriespesial eller noe sånt. Men særlig for et blad som heter Brage. Ja. Det gikk ut av noen frikere nede i Vestfold, og dette holdt jeg på med fra slutten av 70-tallet og støkket inn på 80-tallet. Og på grunn av det så ble jeg invitert på noen seminarer som Kulturrådet hadde, tegneserieseminarer. Så at myndighetene har jo vært våre venner i mange, mange år. Jeg tror det er den veien... Jeg tror det er den veien det gikk, at jeg ble bedt om å gjøre noe for meg. Jeg lurer på om jeg sendte dem noe også, men det er jeg jo ikke helt sikker på. Ja. Du husker han maskotten til meg, han der Alfred Newman. Mm. Hvordan er han privat? Jeg har jo ikke truffet ham personlig, men jeg vet en ting om ham. Jeg vet hvor det ansiktet kommer ifra. Det er fra en annonse for et slags serum man solgte i USA på tidlig 1900-tall mot mangelsykdommer, jodmangel og den slags. Dette var reklamegutten, dette var ansiktet man viste fram for at folk skulle skjønne at de måtte ta serumet sitt. Det var et veldig bra svar på et veldig teit spørsmål fra min side, så det setter jeg pris på. Det er ingen årsak. Så hvis du jeg regner med du har noen favoritter når det gjelder seriefigurer, så har du en favoritt liksom, en enkelt? Ja, hvis jeg bare skulle velge en, så måtte det vel bli Tjoms i Skipperen. Ja. Kjent som Wimpy, mann som ga navn til en hel hamburgerkjede. Stemmer, ja. Ja, han som alltid går og spiser på burgere. Ja, jeg tenkte på ham fordi at han svindler til seg burgere. Og han har disse flotte sitatene som han kommer med. Come up for a duck dinner, you bring the duck. Eller I'll gladly pay you Tuesday for a hamburger today. Og min favoritt, let you and him fight. Ja, det, når du sier det, så han er en ganske briljant figur, han der, altså. Han er en snylter. Han er den største snylteren i tegneserieverden, kanskje noe sted. Ja. Alex, hadde du et spørsmål? Yes. God dag, Knut. God dag. Jeg tenkte å spørre, altså, du nevnte interessen for tegneserier å starte når du var liten, men akkurat det med tegning, var det noe som bare utviklet seg naturlig på grunn av det, eller
Var det noe som du egentlig alltid har hatt talent for? Veldig hyggelig av deg å si det med talent. Jeg har jo faktisk vært omtalt som en dårlig tegner. For eksempel, det var en anmeldelse av noe jeg ga ut på 90-tallet. Der stod det, Nærum kan ikke tegne, det derfor teksten så god. Så det var hyggelig sagt. Nei, jeg kan ikke huske at jeg ikke har tegnet. Og jeg var velsignet med foreldre som så ut, for det alltid fantes papir i huset. Ja. Så det rett og slett det. Alle anledningen og interessen. Men jeg tror jeg tegnet før jeg lagde tegneserier. Og det aller første jeg lagde, det var et ukeblad. Og jeg har det. Det kom i ett eksemplar, jeg tror jeg var 7 år da jeg lagde det. Jeg har for eksempel en... det vil si det en sånn blanding mellom ukeblad og leksikon. For eksempel så er det da det er 20 sider som er en oversikt over berømte hav. Og så står det for eksempel Stillehavet, og så er det en sånn bølget linje. Og det er det som er på den siden. Neste side, Det indiske hav. Og sånn fortsetter det. Ned til Mjøsa. Og aller sist, Femsjøen. Som det stedet man drar og bader hvis man bor i Halden. Du fikk ganske mange vitser ut av det konseptet der. Ja da, ja, jeg har flere sånne. Ja. Det er bra. Tviler ikke. Det er Jostein her igjen, du. Jeg lurer på om altså du er jo blitt spottet med noen t-skjorter som har superhelt logoer på, så jeg bare lurer på om du har noen klare favoritter der. Av t-skjortene eller heltene? Fordi at når det gjelder logoene, så mener jeg jo at i og med at det har vært en sånn der slitage på Batman og Superman-logoene blant folk som ikke har noen inngående kjennskap til seriene, så er det jo andre ting som man må gå med hvis man skal flagge at man faktisk er interessert. Ja. Sånn sett så vil jeg vel si at Green Lantern og Fantastiske Fire er det som har fungert best for meg. Ja, ja. Og de er jo, du liker kanskje de seriene også? Green Lantern har jeg veldig lite forhold til. Jeg synes det ser bra ut når Neil Adams tegner det, men det er vel kanskje noe av det mest surrete som noensinne har slått såpass stort opp i sin sjanger. men Fantastiske Fire synes jeg, det er jo regel rett bra. Og var det liksom fra nummer 1 og omtrent omtrent da de rundet nummer 100 av Lee og Kirby. Det var vel der det begynte å gå ut for, spør dere meg, og det gjorde dere ikke. Nei, men det er absolutt interessant å vite. Så Fantastic Four er jo av Marvel-figurene, så er det vel de jeg har mest forhold til, tror jeg. Og jeg liker de, så de er kule. Mr. Fantastic er kul, han. Så skulle gjerne hatt den evnen å kunne strekke meg sånn. Men det man ser av hele den t-skjortekulturen er at noen logoer er sterkere enn sin egen betydning. Ja. Det er vel også grunnen til at Ramones per i dag har solgt flere t-skjorter enn de noensinne solgte LP'er. Ja, det sier du. For du vet at når dette her som var sånn musikk som du kunne få juling for å like i 1978... Nå får du kjøpt t-skjorta til bandet på henne som er ditt, da har det skjedd noe. Ja, det er et godt poeng. Altså, den alternative kulturen har blitt mainstreamen, så ja. Det skal jo stadig mer innsats til for å skille seg ut. Du ser noe av det samme med dataspillfigurer også, som Mario og Zelda og disse her. Mm. Da har du noe av de samme fenomenene. Kan jeg få lov å spørre hvordan du ble involvert med Andeby-universet som en bidragsyter til det? Det startet vel for en del år siden da det var ambisjoner om at man skulle få opp Donald-produksjonen
i Norge. Jeg skrev en historie som som falt bak et arkivskap i København og lå der i tre år, tror jeg. Og da noen fant den, så hadde ting blitt omorganisert, og Aril Midthun var blitt sertifisert Donald Tegner, Tormod Løkling godkjent Donald-redaktør i Egmont-systemet. Så at veldig mye lå til rette for at man skulle kunne lage en del sider her i landet til Donald-poolen med Egmont, da, som inngangsport. Ja. Via Byron Eriksen, som sitter i København og redaktør for Egmonts Donald-produksjon overalt i verden, eller det vil si Europa. Terje Nordberg har jo også, er også en av dem som skriver disse historiene, og han har gjort det lenger enn det jeg har. Ja, så da ble bedt om å ta, jobbe videre med samme sak, og det gjorde jeg, så jeg liksom fikk et par nesestyvere, et par beskjed om hvem Donald er, og hva han kan gjøre, og hva han ikke kan gjøre, og så var vi i gang. Så per dags dato så har jeg vel skrevet, jeg vet ikke hva det blir, men det er vel snart to siffre antall historier, tror jeg. Ja. Det er ikke verst det, altså. Det er litt fascinerende for meg at Donald Comics er så mye større i Europa enn det er for eksempel i USA. Det tar litt tid å vende seg til tanken. Ja. men det er litt pussy, for det Donald er jo i USA, så er han Donald er han sinte fra de 30- og 40-talls tegnefilmerne, liksom. Men vi har et helt annet forhold til det. Ja da, nei, det kommer nok an på hvor gamle amerikanere du snakker med. Ja. På 40- og 50-tallet så var jo disse tegneserieheftene ganske utbredte. Da var det barnekulturen i USA. Mm. Men jeg tror ikke det er så mange som har sett dem siden 60-tallet. Så det har blitt mer av et undergrunnsfenomen, dette med Disney-tegneserier i statene. Ja. Jeg trodde jo en gang i tiden, selvfølgelig som alle andre, at det var Walt Disney som satt og tegnet alt sammen. Ja, det tror jeg alle trodde. Så den neste overraskelsen var jo nettopp det du sier der, at disse seriene nå for tida ikke blir laget i USA. Mm. Det er vel noen amerikanere med på manus-sida, men jevnt over så er det jo spanske og italienske tegnere som lager fortellingene. Ja. Med og forfattere fra de fleste land i Europa, så langt jeg kan se. Mm. Det er litt fascinerende, og sånne figurer som Fantone eller sånn er vel fra Italia, tror jeg, hvis jeg ikke tar helt feil. Mm. Jeg tenkte sånn avslutningsvis å spørre deg om du har en sånn om du har fingeren på pulsen når det gjelder norsk serieindustri, hvordan det går med den, og om man har noe, om man har en fremtid som er lys, eller vet du noe om det? Ja, jeg vet en hel masse. Ja, for det er rent med. Nei, det er bare å gå inn i en bokhandel, så ser du at det nå, der finnes det norske serier i stive timer. Så der har mye skjedd. Hvis du går i en kiosk, eller til og med en dagligvarehandel, så vil du finne tre, fire, fem seriehefter, månedsutgivelser som basert på å få titlen sin etter norske stripeserier. Det er også utmerket. Det som har blitt borte et eller annet sted på veien, det er vel den der albumformatet, men det har flyttet over i bokformatet, hvor